President, vi har jo nettopp lagt bak oss et kommunevalg som vel ikke var noen supersuksess, hverken for Arbeiderpartiet eller Høyre. Og når det gjelder Arbeiderpartiet, så ser vi jo at det representanten Støre nå skisserer, det er jo at han ønsker å gå lenger til venstre. Han ønsker å gå vekk fra reformen han har vært med på, det så vi gjennom valgkampen, der politireformen ble lagt på hylla, der mange av de viktige grepene innenfor skolepolitikken for å sikre bedre kompetanse, kvalitet i utdanningen, også ble lagt på hylla. Så betyr dette at det representanten Støre nå varsler er en kraftig venstredreining i Arbeiderpartiets politikk, som vi har sett tendenser til den siste tiden? Støre? President, det dette betyr er at Arbeiderpartiet videreutvikler moderne sosialdemokratisk politikk som svarer på utfordringer som oppstår, som leser utviklingen når den skjer, som ser at den politikken regjeringen legger opp for skolene våre sørger for at vi nå har et rekordantall ufaglærte lærere i skolen, som ser at dyktige lærere i et fag ikke får undervise i det faget fordi de har dårlig karakter i et annet, eller ikke god nok karakter i et annet. Det er feil politikk. Vi lærer av det, president. Dette landet trenger nye reformer. Arbeiderpartiet ville foreslå dem. Vi stemmer for de reformene vi mener er riktige i utgangspunktet, og så holder vi regjeringen ansvarlig for hvordan de utvikler dem. Politireformen er ikke utviklet i riktig retning, president. Folk som jobber i politiet, folk som trenger politiet, ser det hver dag. Det tar vi ansvar for, og vi legger inn forslag som peker en annen retning for hvordan de grunnleggende trygghetstjenestene blir fulgt opp og erfart av folk. Helleland? President, dette betyr jo rett og slett at når Arbeiderpartiet stemmer for en reform eller går inn for noe her i Stortinget, så har det en tidsfrist. Altså det liksom vurderer litt hva Senterpartiet, Rødt og MDG mener, og så snur Arbeiderpartiet på flisa og sier at ja, Trygve har egentlig rett. Det er jo det vi har opplevd det siste året, at Arbeiderpartiet stadig har tilnærmet seg politikken på den måten at ja, vi stemmer for, vi går inn i et forlik, og så går vi vekk fra det. Jeg synes ikke det virker som et troverdig styringsparti. Representanten Støre viste jo til Einar Gerhardsen i åpningen av sitt innlegg. Det var vel ikke sånn Gerhardsen opererte, at han hele tiden kikket rundt og så hvordan andre partier la opp politikken sin, for så å snu på flisa og snu kappa etter vinden og så endre politikken. Det er jo der Arbeiderpartiet er i dag. Det er ikke en troverdig styringsalternativ når den hele tiden flytter seg etter det andre partier på venstresiden er ute etter, og derfor så mener jeg at Arbeiderpartiet går til venstre. Støre? President, nå var Einar Gerhardsen heldig stilt. Han slapp å inngå forlik med Høyre i mange saker. Men det Arbeiderpartiet gjør når vi inngår forlik, det er at vi følger nøye med på hva som skjer. Vi kan inngå forlik om intensjoner, det har vi gjort. Erfaringen med det er jo veldig dårlig, president. Jeg sier ikke nei til å inngå forlik om kloke ting for landet, men jeg har jo hatt erfaring i 6 år om hva denne regjeringen gjør når den inngår avtaler på tvers av de politiske skillelinjene. De informerer ikke sine partnere. De informerer ikke om hvordan utviklingen er, hvordan utfordringene kommer, hvordan det trengs justeringer. Vi må sitte og se på en utvikling som går i gal retning i forhold til hva det blir vedtatt. Det sier jo noe om erfaringen med å inngå avtalen med denne regjeringen. De erfaringene har vi lært av. Men vi kan tenke selv, president. Vi kan tenke selv, hva er det landet trenger? Hvor er vi på vei? Hvor trenger vi å justeres? Og vi lytter til folk når de erfarer konsekvensene av en politikk som øker forskjellene, som er usosial i forhold til behovene nordmenn har. Og da vil Høyre også erfare det i fremtiden, at Arbeiderpartiet stemmer veldig tydelig på det. Det finnes et annet flertall som vil en annen retning, og det vil vi bidra til.